President, under overskriften «Jeg er fienden» så spør en kvinnelig gründer, Katrine Evensen, i VG på søndag statsministeren om hun og hennes ansatte er mindre omsorgsfulle enn de som er ansatt i kommunene. Katrine Evensen har skapt 57 arbeidsplasser innenfor pleie og omsorg for eldre. 90% av de som jobber for henne kommer fra attføring, uføre og rehabiliteringssituasjon. Nå jobber de med å løse en av de viktigste oppgavene i vårt samfunn, gi god pleie og omsorg for eldre. Skulle jeg snakke sånn som statsministeren pleier å snakke, så ville jeg sagt at Katrine Evensen, jo det er altså ikke bare omsorg, men det er dobbelt omsorg. Men Katrine Evensen oppfatter ikke at statsministeren og regjeringen snakker varmt om henne og hennes arbeid. Tvert imot, bedriften hennes kjemper for å overleve, for regjeringen har gjort det meste for å gjøre det vanskelig. Hun oppfatter at statsministeren gang på gang sender ut signaler om at hennes bedrift og hennes ansatte de er en trussel mot velferdsstaten og den norske modellen. Altså ikke at de gir dobbelt omsorg, men at det er dobbelt usosialt. Mandag varslet statsråd Audun Lysbakken at det ville bli vanskeligere for de private barnevernene fremover. 50% av barna i institusjon i Norge er i en barnevernsinstitusjon drevet av private. De skal altså få det tøffere fra regjeringen. På tross av store mangler fra offentlig barnevern, så sier altså regjeringen nei til de som går med tanker om å være gründere, eller de som har muligheter til å løse det. Vi ser det samme på barnehagesiden, hvor full barnehagedekning er blitt gitt gjennom samarbeid med private, og kommuner som nå vil samarbeide med boligbyggelag om å nå målsetningen om sykehjemsplass til alle, får beskjed om at nei, det får de ikke lov til. Regjeringen vil heller satse på fellesskapsløsninger. Hvorfor denne krigen mot private, statsminister? Statsminister Stoltenberg. President, jeg er for private. Og jeg har sagt det i mange år, og kan gjerne gjenta det her, og jeg sier det også nesten i hver spontanspørretime, men likevel så fortsetter man å skape et inntrykk av at regjeringen er mot private, som bidrar i blant annet helse og omsorg. Jeg satt også som statsminister i 2000-2001, da vi innførte fastlegereformen. Det er en reform av primærhelsetjenesten som baserer seg på private. Fastlegeordningen er private som leverer helsetjenester til kommunene. Jeg er statsminister nå i en regjering som har hatt tidenes utbygging av barnehager, som har økt statstilskuddet til barnehager, og som har hatt den største utbygging noensinne av private barnehager. Vi hadde ikke vært i nærheten av å nå våre mål hvis vi ikke hadde også brukt private barnehager som en vesentlig bidragsyter til den utbyggingen. Så innenfor fastlegereformen, innenfor barnehager, så har denne regjeringen og tidligere regjeringer der jeg har sittet, sørget for altså massiv satsing på private. Rusomsorg, rehabilitering, også massiv bruk av private. Private gjør en kjempejobb, og det er veldig bra. Det vi er mot er jo ikke at private bidrar, enten det nå er private ideelle eller private kommersielle, som vi for eksempel har mye av innenfor barnehagesektoren og innenfor fastlegeordningen. Det vi er mot er at markedet skal styre. Og så er vi for at det offentlige skal ta ansvaret, og da må vi sørge for mer penger, og bruke pengene på barnehage, på omsorg, på rehabilitering, framfor altså nye uansvarlige skattelettelser. Og da blir det mye omsorgsoppgaver, både for kommuneansatte å løse, og for privatansatte å løse. Og vi har til og med laget en egen ordning for gründere, der vi sier at vi skal prioritere kvinnelige entreprenører. Og under ordningen med forskning og utviklingskontrakter innenfor Innovasjon Norge, så er helse- og omsorgssektoren et prioritert område. Så gjennom det statlige virkemiddelapparatet så legger vi altså til grunn ekstra støtte til kvinnelige entreprenører, gründere innenfor helse- og omsorgssektoren. Altså, vi har mange konflikter og mange problemer i politikken, men det å forsøke å skape konflikter som ikke er der, det mener jeg er unødvendig. President, Solberg oppfølging. den rød-grønne regjeringen kan godt si at de får private, men de setter fot for de private hver eneste dag, og de gir de samme typen signaler. Og det er altså sånn at på det området som er det høyeste politiske debattområdet nå, nemlig spørsmålet om hvordan løfter vi frem full sykehjemsdekning til alle som har behov, ja, så burde vi brukt alle de gode kreftene, på samme måten som barnehageutbyggingen ble gjort gjennom at mange private bidro. Men der har altså regjeringen sagt nei. Regjeringen har gitt klar beskjed på at det ikke er aktuelt at kommunene skal få lov å samarbeide med private eller boligbyggelag for å bygge sykehjemsplasser. Til tross for
at på 90-tallet så bygget vi 6000 omsorgs- og sykehjemsplasser i samarbeid med private, nettopp for å gi et bedre tilbud. Da holder det ikke at statsministeren sier at han er for private, når hver eneste dag hans regjering lager retningslinjer eller setter fot for de private som ønsker å løfte omsorgen i dette samfunnet fremover. Statsminister Stoltenberg. Det at vi har satset på private er ikke bare noe vi sier, det er noe vi i praksis har gjort innenfor for eksempel barnehagesektoren. Det er slik at vi har hatt en massiv utbygging av barnehager. Halvparten, i hvert fall en stor andel av det, har vært private barnehager, som er et direkte resultat av at denne regjeringen har økt bevilgningene til barnehager, både private og kommunale, i et omfang som den forrige regjeringen ikke var i nærheten av å gjøre. Derfor er det altså ikke tomt snakk, men det er realiteter. Og mange barn går i barnehager som er privat drevet, etablert som resultat av denne regjeringens politikk. Innenfor helse og omsorg så har vi også utstrakt bruk av private, og fordi vi har økt bevilgning til disse formålene, er det på mange av disse områdene også nå flere private enn for noen år siden. Når det gjelder tilskudd, så er vi opptatt av at ikke man skal gi store tilskudd, og så skal private cashe inn store gevinster ved altså selge ut verdier de har fått gjennom offentlige tilskudd. Vi ser nå på mulighetene for å inkludere borettslag, og er det mulig å få til uten at det blir i strid med EØS-regelverket, så gjør vi det.